Når det er en time til jeg skal være i samme rom som en død person. Gud, tenk så sen jeg kisten. Åh, fy faen, jeg kvann. Åh, jeg klarer ikke. Jeg klarer ikke. Jeg er Sturle Vik Pedersen. Inntil nylig hadde jeg en høystjerne som journalist og dekket den ene seksuelle trakasseringen etter den andre. Hvorfor klødde du på 16 år gamle jenter? Hvorfor går du denne veien? Går du ikke den veien? Hvorfor du går rundt dette hjørnet? Hvorfor går du så korte skritt? Har du ikke lenger bein? Hvorfor peker knærne dine innover som for en dame? Men så ble jeg selv rammet av varsler om seksuell trakassering. Jeg gikk fra å være på innsiden av samfunnet til utsiden. Men hvem har skylden? Lille meg, eller et sykt samfunn? I denne serien skal jeg møte andre som er på samfunnets utside. Jeg skal ta for meg tabuer som ingen andre journalister tør å ta for seg. Så bli med meg på en reise til innsiden av utsiden av samfunnet. Jeg vil egentlig ikke ta i døden, men siden episoden om MeToo utgår, fordi jeg er involvert i en rettsak, så overtalte redaksjonen meg til å lage en episode om døden. Jeg har hatt et anstrengt forhold til døden helt siden kong Olav døde i 1991. På den dagen ble jeg nemlig gjenglemt i vognen på Skjelettoget på Tivoli i København. Det tok 5 turer før de ansatte fant meg, gjennomvåt av svette og urin. Helt siden den dagen så tenker jeg på et stort skjelett hver gang noen sier døden. Men hva er denne døden? Nå er jeg på vei for å møte en som til daglig arbeider med døden. Han har ikke bedt om å være anonym, men vi lar han være det likevel. Hallo, hei. Hallo, hei. Velkommen. Denne mannen, la oss kalle ham Stian Sen, er prest. Han har bedt meg om å møte ham på et spesielt sted. Mange forbinder gravplasser med skjeletter og zombier, men det er bare mye. Nei, altså, skjeletter finner du nok ganske mye av her. Nei, det er ikke derfor. Men zombier, det er vel en myte, ja. Men hva gjør det med deg det at du arbeider med døden? Nei, det gjør vel at døden kanskje ikke blir så skummel at jeg tenker på det som mer vanlig. Du, du kan få bli med på en bisettelse her i morgen hvis du har lyst. Ja, ja, hva skjer da? Nei, da skal vi gravlegge en person. En død person? Ja. Nei, det er jeg ikke redd for. Nei, fint. Plutselig hadde jeg en avtale med selveste døden. Jeg er egentlig ikke redd for å gå i begravelse. Det er bare det at jeg begynner å kaldsvette. Når jeg tenker på at han død skal bli et skjelett. Altså, den kameramannen med Stig, han maser veldig mye på at jeg må utfordre meg selv i denne serien. Men det merker jeg. Jeg begynner å bli ganske sliten av å utfordre meg selv. Jeg føler at... Allerede? Ja. Det var første episode. Ja, nå begynner han igjen. Jeg er nå på vei til et hemmelig sted for å møte en annen som jobber med døden, men på en helt annen måte. Han er nemlig en morder. Jeg håper ikke han er sur, fordi jeg er noen minutter for sent. Ja, nå har jeg tatt en liten omvei for å kjøpe kaffe. Jeg blir så veldig trøtt av å utfordre meg selv. Kom an, jeg sier. Det tar 2 minutter, og så lover jeg å løpe resten av meg. Kjapp deg. Ja, nå har jeg mistet kameramannen Stig. Han måtte jo bare løpe for å rekke morderen. Å nei, jeg kan ikke komme for sent til møte med morderen. Ja, dessuten viste det seg være ganske vanskelig for meg å løpe med varm kaffe og bolle. Så... Nei, Stig, hvor er du nå? Vi må ikke... Jeg er her med han fyren. Ja, ok, ja. Du, si til han at det er verdt ventetiden, fordi jeg har en teori som vil interessere ham. Er det denne om at John F. Kennedy fikk selvmord? Nei, nei, ikke si mer, Stig, for jeg vil fortelle ham det selv. Dette er Oslos best betalte leiemorder. Han er ganske irritert fordi han aldri har hørt om at John F. Kennedy begikk selvmord.
Eventuelt fordi jeg var halvannen time for sen. Jeg har jo fått lov til å være med deg på arbeidet i dag, så forklar veldig kort. Hva er det vi skal gjøre? Hun? Skal vi kidnappe? Ta meg ned på et hemmelig sted? Mm-hmm. Skal jeg likvidere henne? Ta oss med på et vanlig mål, da. Hva ville du gjort hvis du skulle for eksempel drept meg, da? Knus trynet ditt! Kutta strupen din. Ja, hvis jeg bare blokkerer. Blokkerer? Mm. Ingen som blokkerer meg! Skjønner du det? Ja, ja. Du er for treg. Du er for treg. Nei. Alle er for trege. Nei, fordi at når folk er i fare, da, så produserer kroppen veldig mye adrenalin. Man reagerer mye kjappere. Hjelp, mora, prøver! Vet du, er du helt fjern, eller? Man kan stå og skrike dette. Du skal sleike meg på fingrene! Det eneste som kan drepe presidenten og slippe unna med det, er amerikansk presidenten. Det handler om immunitet, ja. Nå har vi innbrutt oss inn i bil til kvinnen, og så nå bare venter vi på at hun skal sette seg inn. Tror du kong Olav ble drept? Jeg vet da faen, han døde vel av naturlige årsaker. Han hadde mye makt da. De var veldig raske med å finne en erstatter. Ja, men må du være stille. Nå er vi på vei. Men hva gjør det med deg egentlig, det at du arbeider med døden? Vil ikke det... Jeg sa du skal være stille. Ja, ja. Sant? Ja. Da må du holde kjeft. Ja. Har du sett mange skjeletter i løpet av arbeidet? Vet du hva? Hold kjeft, sier jeg! Hei! Til tross for en lærerik dag, klarte jeg etter hvert ikke å konsentrere meg. Alt jeg tenkte på var begravelsen i morgen. Jeg synes egentlig det var ganske vanskelig å følge med på alt det her leiemorderen sa da. Jeg tror vi ble enige om at vi skulle dumpe pistol i leiligheten min. Nei, jeg husker ikke helt, da. Ja, nå er vi på vei for å møte en som er ekspert på døden, som kan kanskje avkrefte at døden har noe med skjeletter å gjøre. Nei, dette er ikke en sykepleier, men en lege. En kvinnelig lege. Og det synes jeg ikke er rart i det hele tatt. Hva er det som skjer når vi dør? Ja, da stopper de biologiske prosessene i kroppen. Bare vent litt. Hva var det du skulle si at... Jo, da slutter alle de biologiske prosessene i kroppen. Og hvor stor er sjansen at jeg vil lande opp som et skjelett da? Ja, det er 100%. Ja, det er 100%. Ja, men altså hvor... Ja... Beklager, men det var så veldig, veldig sterkt å få budskapet på den måten. Det er liksom... Ja, jeg fikk beskjed nå. Jeg har ca. 500 måneder igjen å leve. Og så blir jeg et skjelett. Hva var det du spurte om igjen? Ja, hvis det er stortingsvalg i morgen. Ja, kanskje KrF. Nå skulle jeg egentlig vært på vei for å møte en som har dødd for å så våkne igjen. Men jeg føler det best at jeg drar hjem for å sortere tankene litt før begravelsen i morgen. Jeg ser her da, han sitter og venter, stakker. Nei, men det er best å dra hjem. Klokken er 02.50. Jeg får ikke sove. Jeg bare tenker på den begravelsen i morgen. Kommer han til å være et skjelett når han ligger der i kisten? Eller blir han et skjelett når de senker ned i jorden? Eller kommer han til å se ut som dette? En skjelett med langt hår som synger og... Nei. Jeg kan ikke gjøre dette. Jeg bare finner på en uskyld i morgen, for nei. Jeg kan ikke gjøre dette.
Den morgenen brukte jeg mye tid på å tenke. Lite visste Stig at mens han filmet meg den morgenen, klekket jeg ut en genial plan. Så hva mer du har? Sulle! Hallo! Sulle! Sulle, taxien er her! Sulle! Sulle, vi må dra nå! Ja, men vet du hva? Det er noe galt med slipset mitt. Det er ikke som det mangler en del. Så jeg skulle gjerne vært med da, men det går dessverre ikke. Du kan låne mitt. Ja... Det er en time til jeg skal være i samme rom som en død person. Herregud, tenk så sent jeg i kisten. Åh, fy faen, jeg kvann. Jeg klarer ikke. Kom igjen nå, Sulle. Men er det du som er taxien vår? Sulle, det er vår taxi. Ja. Vi kjenner hva vant her inne, ikke? Det er som struper seg. På mange skylder. Sulle, tisser du på deg? Stopp bilen! Stopp bilen! Nå var det ingen vei tilbake. Snart skulle jeg stirre rett inn i de tomme øyehulene til et ekte skjelett. Du må jo henge den opp til tøkk da, herregud. Skal vi se, da er det like før vi begynner, sånn at vi har skjedd dere. Ja da, jeg er ikke redd. Vi er samlet her i dag for å ta farvel med Alf Bråten. En nøktern, men varm sjel. Mens jeg satt der og hørte på den vakre musikken, forstod jeg at når verden tar noe fra oss, må vi alle gi noe tilbake. Det er vår fordømte plikt. Kjære alle sammen, jeg kjente jo aldri Alf. Han ville satt enormt pris på at en kjendis hadde kastet glans over hans begravelse. For å hedre ditt minne, Alf. It seems to me you live your life like a candle in the wind. Plutselig befant jeg meg midt i livets sirkel. The circle of life. Your footprints will always be. It's now sacrifice. Sacrifice. I'm still standing. Yeah. Da takker vi for... Ja, men nei. Vi skal gå videre. Nei, nå føler jeg at Alf prater til meg. Han ber meg gi meg en beskjed til dere. Alf sier at dere må ikke være lei dere. Fordi han er ikke et skjelett. Nei, hallo! Alf hadde rett. Han er ikke et skjelett. Halleluja! Det er tid for å kjøre en skjelettog igjen. Og med meg vil jeg ha tre stykker som har gjort denne turen mulig for meg. I løpet av disse dagene har jeg forstått at frykten min for skjelettet handler om noe annet. Innerst inne frykter jeg at livet skal ta slutt.
Og det er en helt utholdelig tanke, at vi alle skal dø. Kom igjen! Juhu! Ikke lenger redd deg!